alle sammen. Jeg lagde et skryteinnlegg av den kosten her, som er Sigmas F82. Og da var det en av dere, Jay, som ville se hvordan jeg påfører foundation med den kosten her. Så jeg tenkte jeg skulle vise det nå. Fordi det som lurer, nei. Jeg har ikke på meg noe sminke, fordi jeg har ikke sminket meg enda. Jeg skal vise med den flytende foundationen jeg tester per nå. Det er Estée Lauder Futurist Age Resisting Makeup. Med SPF, SPF 15. Denne her har jeg 1C1 Porcelain. Fordi det er det som lurer. Dette her blir ikke en resultatvideo. Jeg hadde egentlig tenkt å gjøre en 2-1. Men fordi det faktisk er mørkt ut allerede, for jeg lager denne videoen her litt vel sent på dagen, så blir det kun påføring av denne. Jeg skal lage en resultatvideo med denne her også. Bare for å vise dere. Først og fremst denne her pumpe. Jeg elsker pumper. Fordi det er enkelt å påføre. Sørg for å ha håret ut av veien da, dere. Påføringen er ikke veldig tricky eller spesiell på noen måte. Men jeg gjør det sånn. Du kan gjerne påføre produkter på kosten og jobbe din også. Men jeg gjør det på den måten. Og så jobber jeg det inn med cirkelbevegelser. Så innser jeg at et speil hadde vært en fordel. Så noen hører den musikken utenfor her. Nei, jeg bor ikke i et ghetto-nabolag. Men av en eller annen grunn så måtte en sånn ghetto-bil kjøre forbi akkurat nå. Det var vel høyt også, da. Foundation her lukter sånn kjemisk. Det var helt utenfor poenget, men bare sånn hvis man lurte. Sånn. Det er alt jeg gjør. Jeg maler det på en måte ikke på sånn, men jeg jobber det ordentlig godt inn med sirkelbevegelser. I det innlegget jeg skrev, så skrev jeg ikke noe om hvorvidt den fungerer med mineralmakeup også. Men det har jeg testet, og det gjør den. Den er super til pudder mineralmakeup også. Da bruker jeg eksakt samme metode. Jeg bare jobber det inn på denne måten med sirkelbevegelser. Så husk halsen da, hvis makeupen ikke passer helt til hudtonen din. Nå er denne her klisslik min hudtone, så derfor så bryr jeg meg ikke så mye om halsen. Men det var egentlig det hele jeg ville vise dere. Så jeg håper Jay, jeg tror det var det du het. Hvis det er feil, så sorry. Det er så mange der holder styr på. Så det var det. Det kommer omtalene her veldig, veldig snart. Da med de to brødrene, som ser sånn ut. En kapukkekost med flatkost, og en kapukkekost med skråkost. Eller dette er vel strengt å tenke, jo, det er jo på en måte en kapukkekost. Men med en gang du får skråkost, så blir det på en måte ikke helt en kapukkekost i mitt hodet. Men det er jo sikkert det. Så det var det. Jeg håper det var helt sånt. Og prøv gjerne den kosten her. Jeg elsker den. Jeg kan minne litt om ID's Handy Buki. Men den er mye, mye bedre, og pusten er supermyk. Jeg vet flere av dere synes at ID's Handy Buki er noe sånn røff. Den er ikke røff. Den er super. Så det var det. Så snakkes vi snart. Ha det bra!